Nei, du har aldri hatt ikke tid. Du vet at hele direksjonen som er til deg. Ja, men det kan ikke jeg ta noe hensyn til. Nå får jeg ikke de to artistene jeg lovet i høstmessen. Ja, dette må jeg ordne med en gang. Ja, det vil jeg si dere. Høstmessen må og skal bli en suksess. Ja, det skal jeg hilse å si at den må. Ja, for ellers spøker det stygt på værmagasinet. Åh, for så galt er det vel ikke. Til tross for at jeg har utlovet 5000 kroner for den beste ideen. Ja, mine herrer. Væremagasinets høstmesse går altså av stabelen førstkommende søndag klokken 13, da. Det blir et stort og rikholdig program. Vi viser det siste skrik fra alle våre avdelinger. Og våre to beste folk, avdelingssjef Aalberg og reklamsjef Hagen, er i illen med originale ideer. Ja, hva er det for noe med disse originale ideene til Aalberg og Hagen? Ja, hva går de egentlig ut på? Nå skal vi høre. Hallå? Og be avdelingssjefene Aalberg og Hagen komme inn da. Takk. Mens vi venter på dem, så kan vi jo høre hva revisor har å si oss. Vær så god, revisor. Ja, som mine herrer vet, har jeg de siste månedene arbeidet på å klarlegge forhenværende kasserer Pedersens såkalte bedragerier. Nå viser det seg at disse bedragerier fortsetter, til tross for at Pedersen ikke er her lenger. Jeg mener... Ja, frøken Bull. Og vil de være så venner ringe hjem til Aalberg og si at direktøren vil snakke med ham øyeblikkelig? Ikke sagt det før, Hansen. Jeg må ha dette ferdig på søndag. Ja, men herregud, mann. Dette må dere kunne finne ut selv. Vi er ingen mekaniker. Jeg får jo alle disse fordømmere tegninger som blir opp med. Det trenger dessuten både et piano og forskjellige andre utsøtte tingene. Har det vist at det skulle bli slik tull og mas, så kan de forlate det på at de aldri hadde fått med på dette tøyset deres. Ja, hør nå her, Hansen. Jeg skal få sendt dem tegningene, piano og alt utstyret i løpet av dagen. Ja, men så må de også pine for det ferdig til søndag. Ja, de vet jeg har lov til noen betaling for det siste jeg er det for meg. Ja, det er en avtale, Hansen. Grunnen er det litt kjedelig for meg, dette, at Aalberg ikke er kommet. Nå? Samt å si, har jeg tenkt på ham som min efterfølger når jeg nå trekker meg tilbake? Ja, men kan han jo egentlig haste sånn med det, da, Storm? Ja, jo, denne gang er det alvor. Jeg er ikke frisk. Min lege har rådet meg til å trekke meg tilbake.
Ja, i hvert fall fra den daglige ledelse. Nei, men kjære, de er da bare barnestorm. De mener at jeg går i barndommen. Ja, da synes jeg samtidig det er på høy tid. Nå, der har vi hagen. Ja, god dag, god dag. Det var da hyggelig at de kom, hagen. Vær så god, sitt. Ja, revisor, vi kan snakke om det der siden. Vær så god. Vi vil gjerne høre litt om hvordan det går med deres programpost for høstmessen. Aalberg skal komme med noe som er helt fantastisk, efter hva han selv sier. Mitt program foreligger praktisk talt ferdig innstudert, og jeg lover at det skal fremstå i all sin glans på høstmessen søndag. Hva er de lager for noe, Hagen? Ja, jeg har bedt om at det må få lov til å være en hemmelighet. En liten overraskelse, om du vil. Ja, ja, gjerne for meg. Jeg synes bare det er merkelig at ikke hele høstmessen skal være en eneste stor hemmelighet for publikum også. Ja, men de kan da fortelle oss noe, Hagen. Ja, jeg har respektert både Aalbergs og Hagens ønske om at det skal være en hemmelighet. Ja, men det er da ganske besynlig at også Aalberg driver på med dette hemmelighetskremmeriet. Hvorfor møter ikke Aalberg her i dag, forresten? Ja. Frøken Borg, prøv å få tak i Aalberg til meg da. Det er pent vær i dag. Ja. Var det pent i går? Nei. Kanskje blir penere i morgen. Apropos pent vær i. Nei, der hørte jeg en historie her forleden dag. Du skjønner at det er Linda av meg. Ja, det er jo ikke noen Linda, altså, men det er mennesker jeg vanker svært mye sammen og sånn. Hun fortalte en historie av det fine været, og det tror jeg lov skrekk vi hadde hørt. Hva var det du sa for det da? Jo, da var det svært. Jo, de skjønner, vi skulle ta en fjordtur, vi med Linda og jeg, Sandre. Og så gikk altså vi delover mot bryggen, og så kom vi ned til båten. Hold kjeft! Nå får la oss. Er det rakatøp? Hva er det du sier da? Og skal de barberes i ørene også, eller hvordan er det med? Hva er det for slags behandling? Adjø. Det er verden var gjekta den mann. Og han var bare litt rakatutt. Hva for noe? Ja. Jo. Åh, jaså. Nei, du pinlig har seg liten tid. Jaha. Og vil det være så veldig å gi meg litt... Nattestus og barsføs, ja. Jaha, nettopp. Nils da, du skjønner du ikke strupemann. Nei. Nei, sånn skal du gjøre. Jeg mener, sånn skal du ikke gjøre, nei, mener jeg. Nei, vi. Nils? Ja, Bernt? Gjør deg klar nå til å ta imot hårene. Ja. Ja, skal det være kort og langt eller foran bak? Ja, takk. Ta det lite og pent, er det snill. Jaha. Jeg skal nemlig si dem at håret mitt og barten, det er min stolthet. Jaha. Og min kones fryd og glede. Altså, hun liker å kose seg i skjeggen, eller ingen annen. Ja, jeg sier ikke om det. Jo, jeg skal være så nettem, så jeg skal ta det hårfint. Ja. Jeg skal ta maskinen, forresten. Ja, takk. De tegner vel endelig ganske lite. Ja, ja, det syns nesten ikke dette her, skjønner jeg. Nei, da skal vi ta bakkestusen med samme. Ja, takk, men ganske lite der. Ganske lite, ja. Skal vi se... Nils, få en avis til... Nei, takk, nei, det takk, jeg har så liten tid. Å, jo, nei, da, de må følge med i dagens begynnelse. Ja, men kjære, men... Så det er helt... Men hva i all verden er det de gjør, da, mann? Gå vekk! Ja. Jeg tror dere er spennende, gærne. Her kommer jeg for å bli pent behandlet, og så blir sjefen den maltraktet og skalpet og behandlet på den forferdeligste måten. Hvor er sjefen? Vi skal få det gratis. Helt gratis skal vi få det her. Slipp meg, elendige banditter! Her setter jeg aldri min fot ned! Hva er det for noe med dere nå igjen? Dere ødelegger forretningen min! Ja, det var et hendig uheld, skjønner du, så det... Ja, det var i hvert fall ikke min skyld. Å, det er like gode begge to. Gå bare, jeg vil ikke se dere mer! Skal vi sette oss litt? Ja, jeg er ned. Jeg ble trett av å gå så ned, jeg. Ja. Skjønner du om vi skulle ta oss en lur? Jeg lurer på det samme. Lure oss til en ny jobb, da.
Har du noen varme- eller tørkeapparat på deg? Ja, det er klart det. Har du det? Ja. Hvor er den da? Nå er jeg borte. Er det dette her du kaller tørkeapparat? Ja, bare sett opp. God morgen, mine damer. Nå, frøken Bull, er en samlet direksjon fremdeles opptatt med å etterlyse meg. Hm? Ja, det skal være visst. Direktør Storm er ikke gjort annet. Mm-hmm. Det var hyggelig. Vær så god, frøken Bull. Litt sjokolade. Tusen takk. Har dere ellers hent noe av betydning her i dag, da? Nei. Mm-hmm. Oh, jo, det er sant. Revisoren fortalte at de er utvekt som direktør Storms etterfølger. Tullaby, er de der inne nå? Men nå er de godt. De kunne ikke vente på dem lenger. Det var godt. Er Hagen kommet da? Ja, han er inne på kontoret sitt. God morgen. God morgen. Nå, hvordan går det med deres program til høstmessen da, Hagen? Jo, takk. Med meg går det utmerket. Mm-hmm. Hør her, skal vi gå sammen om programmet? Altså, skulle jeg dele belønningen med dem, mener jeg? Nei, takk. Nei, det var bare et forslag fra min side. Synes de forresten ikke at det er litt gammeldags med disse dukkegreiene de holder på med? Jaha. Her er avdelingssjefen er ute for å fiske. Og langt ifra, nei. Jeg synes bare det er morsomt det med unge mennesker som har ideer. De må bare være moderne. Jaså. Det er sånn det skal være. Nei, det skal det alldeles ikke. Den ideen er forkastet. Står du for det? Fordi den ikke er god nok. Jeg liker ikke å jukse. Kan ikke få se på den? Nei, det får de ikke. Ideen er ikke utarbeidet, har jeg sagt. Det er mulig den er brukbar, men vi får se senere. Jeg har noe bedre. Å, jaså. Ja, jeg som sagt, hvis jeg kunne tenke dem et samarbeide, så har jeg en utmerket mann som... Du skjønner ikke hva du mener med dette, Olberg. Etter denne pengepremien de er ute etter på en lettvint måte, så får de greie det uten min assistanse. De skulle ikke bruke den tonen like for meg i Hagen. Det ville ikke lønne seg for dem. Hvis de tror at høstmessen står og faller med deres innsats, så tar de feil. Herr Olberg, unnskyld et øyeblikk. Nå, hva er det nå for noe, frøken Borg? Ja, det gjelder dette papiret igjen. Om de vil være så snille å gå med på at det blir... Forhøyet. Forhøyet? Ja, de forstår de at... Nei, jeg forstår ingenting, frøken Borg. Papiret blir jo ikke mindre på denne måten. Hvorfor spør de ikke deres venn Hagen om å hjelpe dem da? Å nei, de må ikke la han vite noe om dette. Og jeg ber dem, kunne de ikke være så snill, bare denne ene gangen? Hm. Nå forfaller det da? I midten av neste uke. Ja, ja. Jeg skal tenke på det. Hilda. Åh, tusen takk skal du ha. Og forlades. Ja, jeg vet virkelig ikke hvordan jeg skal få gjengjelt om dette. Ta det bare med ro, lille frøken Borg. De kan stole på at... Det vet jeg. Piano en kasse, kjøre til trekantlinjen 9, Bærum, ja. Ja, nei, jeg har ingen akkurat for øyeblikket, men hvis det skulle komme noen innom, så... Hva? Nares? Nei, ta noe litt med ro da, mann. Jeg kan nok lage noen folk til dere.
Det er litt tidlig på morgenen enda, vet du. Ja vel. Adjø. Det er ført at livet farer hardt fram med enkelte mennesker. Hvordan da, mener du? Jeg sitter og tenker på han barbermesteren vår. Ja, hva er det med han da? Ja, nå sitter han der med tørkehette over huet og uten pipskjegg. Mens vi sitter her og nyder frihet. Ja, kanskje vi skal gå tilbake til en bønn for å begynne jobben vår igjen? Å nei, nei da. Nei, la oss nyde friheten så lenge vi har den, da. Ja. Kan dere kjøre bil? Hvorfor det? Ja, sitter dere ikke her og venter på jobbet? Jo da. Nei da. Ja, hva er det for deres jobb, da? Ja, kan dere kjøre bil, da? Ja da. Ja, ja, så kom her, da. Nå sitter dere der og faller på en parlamenter. Jeg har hørt maken til frekket. Er det rettet ut? Kommer dere? Ja, det er det. Spill mera. Jeg er ikke just rigget ut flust fra naturens hånd. Nærmest komplett, blottet på vett, skjønnhet, vidd og ånd. Enda jeg er borte på skvær, føler jeg som trang til å få engasjement og prøve meg i sang. Publikum har jeg fått, skjønt det virker temmelig smått. Er jeg glad for det lille som jeg har? Stemmen er ikke rar, den er hverken stor eller klar. Men jeg er glad for den lille som jeg har. Syns du mannen din er slitt og vil helst bli ham kvitt? Ikke gjør det, min venn, hvem vet hva du får igjen? Vær fornuftig og spar på ditt gamle husinventar. Vær fornøyd med den lille som du har. Saken er ganske klar, om du ikke har noen sigar, så vær glad for den lille som du har. Ta det rolig, min venn, sangen koster ikke noe, men jeg er glad for det lille som du har. Det du mangler om dagen, gjør deg ikke det grann. Husk at håp og humør har du like mye som før. Bare prøv, skal du se, du kan lenge leve på det. Så vær glad for det lille som du har. Jeg har ikke noen venn iblant byens flotteste menn, men jeg er glad for den lille som jeg har. Bare smil alt du kan om du har en eneste tann, og vær glad for den lille som du har. Det du mangler om dagen gjør deg ikke det grann. Husk at håp og humør har du like mye som før. Bare prøv, skal du se, du kan lenge leve på det. Så vær glad for det lille som du har.
frøken Borg. Det er Aalberg. Ja, jeg har tenkt litt på dette. Låne. Jo, selvfølgelig vil jeg svært gjerne hjelpe dem. Kunne ikke de tenke dem å ta en tur med meg etter nær? Ikke det? Nå, ja, men deres venn Hagen treffer de jo daglig på kontoret, så det er bare tøv. Jo, de forstår jeg kunne. Tenke meg å ta med deres bror, pianisten. Kanskje jeg kunne skaffe ham en liten jobb. Udmerk. Skal vi si halv seks? Uten forestemme. Once again. God dag, frøken Borg. Hva skal du? Trekantsvinge 9. God dag, Borg. Vær så god, stig inn. Hvor er det hjelperom? Er det husrom? Ja, nettopp. Harald Hagen, vær så god. Hvem, sier de? Er det dem? Hvem mener de? Aalberg? Er de sikre på det? Vel, vel. Takk skal de ha. I morgen. Hvorfor ligger du her, da? Hvordan er det du kjører, da? Det er ikke noen flyvetur vi skulle ut på, fordi vi har tatt på denne jobben. Men skal vi ikke se å få inn piano, da? Nå er jeg jo fremme, da. Ja, da, dette er trekantsvinge 9, det. Ja, så begynn å arbeide, da vel. Ja, men du, tror du ikke det er svært tungt? Tungt? Det er en sånn svekling at vi ikke orker å bære piano engang. Nei, kom nå. Ja. Hjelp meg, da. Det her først, da. Vi tar sånn, da. Sånn. Ja, så er vi her igjen, da. Ja, men vi fikk da snudd det. Det er ordentlig kløne. Nei, nå. Så. Skal du ta imot nå igjen? Ja, det er vel kanskje det beste. På piano. Er du klar? Ja, det er ikke ordentlig. Gå på. Bare gå på. Nei, det går ikke. Vent litt, da. Er du klar nå? Ja. Ja, gå nå. Ja, nå går det fint. Bare la meg gå. Bare la meg gå. Ja! Hahaha!
Hva er du ler av? Det blir alltid til lastebilen når jeg får en piano med noen ribben. Ta deg! Jeg er glad i musikk, men det får være grenser. God dag, Victor. God dag bort, og så tar jeg. Gjør noe nå, da. Sett ned her, da. Vær forsiktig, da. Jeg holder på hinderen, da. Du ser jo det oppe der, jo. Ta i her, da. Skal jeg? Ikke stå der. Her kan noen komme til å stjele den. Hent kassen! Hent kassa!
faen er dere kjører da? Vi kjører på veien, vi. For noe sludder. Jo, vi holdt godt i høyre, men de kjørte midt i veien. Kanskje du skulle ha politiet avgjøre dette her? Nei, jeg har ikke tid til det nå. Jeg skal la nåde gå for rett for denne gangen. Og kanskje det er akkurat tørt? Hva? Jeg mener... Takk, sludder. Ja. Hva ligger igjen nå? Kanskje det er vitekortet hans? Ja, nei, vi får se å kjøre litt. Ja. Skulle ikke ha møtt en liten privatbil på veien her, vel? Jo, ja, det stemmer. Det var for noen minutter siden. Søren, altså. Hva er det vi har her? Jeg vet ikke. Det er noe denne fyren, den rakatuten, la igjen på landeveien. Det er nettopp det jeg er på jakt etter. Det er mine tegninger. Ja, men det kan da ikke jeg vite. Vil du ha en jobb? Ja, hvor mye koster det? Ja, jeg mener... hvor mye forlanges det? Hva slags jobb er det? Kjør meg så fort dere kan til trekantsvingen i. Hva? Til Hansen? Aldri i verden. Får ikke oss litt mer. Hvorfor ikke det? Nei, det kan ikke forklares det. Det er ikke til å tro det. Vel, men det er altså vilt å ta hvilket som helst annen jobb da. Ja, det er hva som helst. Bare ikke Hansen. Det er godt. Vil dere kjøre meg til byen, så skal dere få høre hva det gjelder. Jeg har slengt sykkelen bakpå da. Så kom vi her. Nå kunne jeg altså tenke på å engasjere dere til å hjelpe meg. Hvor kunne det? Ja, jeg ville gjerne at dere skulle legge seg på lur utenfor Hansens villa i morgen tidlig. Legg nøye merke til alt som foregår der ute. Og hvis dere ser det minste som minner om patentet mitt, så ta det med dere. Ja, nei, hos Hansen. Jo. Nei, hva sier du til dette her, Nils? Nei, det vil jeg sove på. Ja, nei, vi vil sove på dette her. Vel. God natt da. Ja. God natt, da. Lena! Får du sett deg å bli ferdig, da? Vi skal til å avbeide! Vera, hvorfor kommer du ikke? Hørte du ikke han som lukter på deg? Jeg kan ikke skjønne at hun kan ha noe med Hagens patent å gjøre. Enda så nydelig hun er. Patent eller ikke patent. Vi er i hvert fall nødt til å få henne med oss.
veldig glad for at jeg har skaffet deres bror en liten jobb, da. Jo, jeg er forferdelig glad for det. Fart! Og om forladelse. Hvordan i all verden har han fått tak i de tegningene? Nei, jeg vet ikke. Jeg trodde han hadde fått dem av den. Langt ifra. Som de husker, mistet de tegningene i går. Det skulle ikke være dem som... Å nei, det må de ikke tro. Fokke også. Hør nå her, nå går de inn til ham. Og så spør de ham, ja, pent og forsiktig naturligvis, hvor han har fått tak i dem. Nei, det kan jeg ikke gjøre. Jo, de kan. La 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 la, tra la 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 la, ra la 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 la, pappa, mamma. Du Harald? Hvor har du fått disse tegningene fra? Disse, jo, men de har jo det bestandig hatt, det vet du vel? Ikke alltid. Du hadde dem for eksempel ikke i går aftes. Det var det du fabler om, Unni. Harald, du vet godt hvor jeg var i går aftes. Kan du tilgi meg? Hva er det du mener, hva er det jeg skal tilgi deg? At jeg var... Hvordan er det du står og stammer, at du kan ikke være riktig frisk? Harald, du må høre på meg. Jeg har noe å tilstå. Nei, oppriktig talt, jeg har ikke tid til å høre på dette sludret ditt. Hvis ikke du er riktig frisk, skal du gå hjem og legge deg. Nei, men Harald, forstår du ikke da? Så gå nå og legge deg, før du besvimer i armene på meg. Du er grusom. Du vil ikke se deg mer. Nå, hva sa han? Han var helt motbydelig. Var han rasende? Han har ikke vært noe sagt. Han kan ikke være riktig klok. Ja, det har jeg bestandig sagt. Hold dem til meg, de frøken Borg, så risikerer de ikke den slags for ettertiden. Hva mener de med det? De mine har blitt gode venner, så skal de få lov til å gjengjelde alt det som jeg har gjort mot dem. Jeg vil at de skal overtale Hagen til å utlevere disse tegningene frivillig. Og hvis ikke det skjer, så må de rett og slett stjele dem fra. Ja, for firmaets skyld. Nei, det kan dere ikke mene. Jo, jeg mener det. Og det blir verst for dem hvis ikke de gjør som jeg sier. Det avhenger av dem om varemagasinets høstmesse på søndag skal bli suksess. Kom inn. Morgen. Hva er det dere vil? Du vil gjerne snakke med Hagen, hvis det passer. Nei, Hagen er ikke til stede. Jo da, det er han. Jo, vi så han der ute. Bak en liten rute. Nei, han er ikke til stede, sier jeg. Jo, han er herre. Morgen, min herre. Morgen. Vær så god. Stopp et øyeblikk, min herre. Hvor har jeg truffet dere to henne før? Ja, det er ikke så godt å si. Hei, det vet vi. Ser for så mange rare slags mennesker vi, så kanskje det var ved Riviera. Sludder! Nettopp. Akkurat. Så vil det her, må jeg få lov til å presentere de berømte verdensartister Bernt Nils. Bernt Nils. Nils. Bernt. Bernt Nils. Nils og Bernt. Å nei, dere lurer ikke meg, min herre. Og ja, så vi er rakkatutt. Hva behager? Rakkatutt. Vær så god. Jo, det er han. Et øyeblikk. Telefon til dem, Olberg. Ja. Ja. Ja, det er meg. Hvor er det dem, Hansen? Datteren min, Vera, ble overfalt av to banditter for en stund siden. Det var de to fyrene som kjørte det piano og de greiene for dem den kvelden. Hva skal jeg minne med dette her, Olberg? Hæ? Jaså, er det slik det henger sammen? Hva? Det kan de stole på. Jo, de skal få en varm mottagelse. Hva? I kveld? Ja vel, ja vel. Vel, vel. Morgen, morgen. Kan jeg få snakke med Rålberg? Ja, vær så god, den er veien der. Thank you.
kan dette bety? Gå vekk! Du er en gæren mann. Nei, nei. Jo, det er ikke det å tro. Ja. Blås i det. Kom deg her og sett dere, skal dere få høre. Ja. Er det ikke tvil om at Aalberg har gått inn for å ødelegge programmet mitt på høstmessen? Og det akter ikke jeg finne meg i. Nei, da måtte vi være helt Nils, da. Ja, eller Bernd. Ja. Men nå må dere fortsette å hjelpe meg. Ja. Øv dere på programmet. Og hold øye med Aalberg. Han har blant annet også det siste sterkt av setter... Etter hvem da? Ja, frøken Borg altså. Og det er ikke noe slett ikke å finne meg i. Hvor er det ingen som tror? Jeg vil bare be deg, du som er så stor. Kjæreste, vent med å dø. Han, Juni? Åh, oh, vidt underlig. Skål, elskere. Skål, herre. Åh, oh, deilig. Oh, vil du sette på litt musikk? Ja, du skal få musikk, skatten min. Du, Harald? Ja, vennen min. Du, hvorfor får ikke jeg vite noe om programmet ditt til høstmessen? Ja, men det skal jo være en hemmelighet for alle. Også for deg. Men du skulle ikke oppbevare tegningene dine på kontoret, hvis du var redd for at Aalberg skulle få tak i den. Tegningen? Nei, jeg er trygg, de har tatt meg hjem. De ligger i kleskap i soveværelse. De skal ikke brukes, og det bør du ikke være redd for. Ja, hvem kan det være? Vil du vente litt? Ja, selvfølgelig. Hvem var det? Ingen. Det er ikke noe å bry seg om. Du tror vel ikke på spøkelser? Nei, jeg vet sannelig ikke hva jeg skal tro.
Det var svært perfekt, da. Skal vi se etter den der? Gi den nede, det kan jeg gjøre selv, kan du skjønne. Er det bare dere? Ja, takk, det er i orden, men jeg får ikke bruk for dere før i morgen, ja. Ja, men du skjønner at... Si meg, var det dere som ringte på i sted? Nei da, nei, men Aalberg er her. Aalberg? Ja, ja, han holder akkurat på å klatre innen vinduet på den andre siden av huset. Tøtt og pine. Kom hit. Ja. Grasse, han har bortført henne, den banditten. Hvem da? Aalberg har bortført min forlovede. Det er ikke til å tro. Tegningene. Ja, tenker jeg det ikke. De er også vekk. Ja, men er det så morsomt dette her? Ja. Ja, men skal vi ikke varsle politiet? Politiet? Nei, nå kan det virkelig more meg være politi selv. Ja, sammen med mine utmerkede assistenter, naturligvis. Ja. Du sa jo at allting var i orden, og... Ja, allting var jo i orden. Satans kromtappen. Nei, nei, jeg vil ikke være med på dette mer. Jeg vil gå. Slipp meg ut. Å, det er ikke til å holde ut. Unge da, oppfør deg ordentlig. Hva sa, frøken Borg? Med ro da, frøken Borg. Det er jo bare moro, jo. Nei, det er ikke moro. Jeg vil gå. Gi stille. Du kan jo gå ovenpå og hvile seg litt. Så kommer hun seg nok. Du forstår ikke spøk, stakker. Da kom jeg. Nei, vil ikke, nei. Slipp meg. Vi må si fra til hagen hva som foregår her. Vi tar Aalbergs bil og piler av våre. Ja. Nå, hvordan får de rett til gårde, Hansen? Vi får oppgi det hele, er de gale, mann? Jeg gir dem 1000 kroner ekstra, hvis de kan få jukset det her til for meg. Jeg begynner å bli trett av jukset deres nå, Aalberg. Ja, men tenk på suksessen da, Hansen, og alle pengene. Eh? Ja, takk. Det er ikke så lett å jukse som de tror. Der skal de se. Satan også, det har de stålet bilen min. Hvem? Av disse fyrene, vel? Er vi sikre på det? Nei. De vil kanskje ikke ha politiet blandet opp i dette? Nei, helst ikke. Vel, vel. Da får vi gå inn igjen, da. Og la være å blande politiet opp i det. Der i Dukkeland møtes hun og han. Og intrigen er den samme der til lands. Hun er hvit og ren. Skjær som porselen. Han må være gær, da. Det er ikke hva tror du. Selv i Dukkeland møtes... Hei, gutter! Dere kommer som kaldt! Morgen, Lilla! Morgen, Eva! Morgen, Lilla! Morgen, Lilla! Morgen, Lilla! Morgen, Lilla! Ja, vi blir til å kreis nå! Ja, nå må du høre det! Ja, nå må du høre det! Hør da, her, her! Til det her, da. Vær så god, her er teksten. Hva? Altså, venstre ben i arm opp, og høyre ben frem 3 ganger. Venstre høyre arm opp, og venstre ben frem 3 ganger. Samtidig så vrir dere hodet over til venstre 1 gang, til høyre 2 ganger, fremover 3 ganger, og bakover 4 ganger, har dere forstått? Nei. Nei, det gjør ikke noe, det bare gjør som jeg sier det. Ja, men hør her, ja, men hør her, hvor vi kommer. Hysj! Ja, men vi kom jo hit for å gjøre... Vær stille og gjør som jeg har sagt. Thank you.
Ja, men hvor lenge skal vi holde på med dette, da? Holde på til høstbussen er ferdig, altså. Ja, hva mener dere med dette, da? Skjønner ikke det at vi har Aalbergs bil stående utenfor her, da? Hva? Jo, det er ikke til å tro det. Vi tok med den for å hente den, vi. Vi kommer nå fra Hansens villa, og der ute foregår det blodige ting. Hvorfor sier ikke det med en gang, da? Jeg har forsøkt å sagt det hele tiden, så får vi til latten i stedet. Ja, jeg har ikke tid til å bli med dere nå, for hjemme og trene oss på piken, og det er meget viktigere. Kjør ut med bilen, og kom tilbake til den siste gjennomgang. Ja, ja, men hva skal vi gjøre med Hansen? Ja, blås i Hansen, da! Ja. Det rive saksken. Kom inn. Nils. Nils. Våkne opp. Nils da. Hvor i all verden er det vi er kommet til, da? Det er det jeg har tenkt å spørre deg om. Det er låst. Låst? Hvor i all verden er det vi er kommet opp i, da? Jeg tror jeg har blitt forgiftet, ja. Jeg føler meg helt bedøvet. Jeg kunne tenke meg det. Kunne du? Ja, det er jo ikke til å tro. Jeg tror jeg har ødelagt beinet mitt i den der forbaskede revesaksa der nede. Skal jeg massere deg litt? Ja, takk. Ja, jeg er ikke dikke der. Jeg har ikke huet her i beina. Jeg gikk ikke så hardt, da. Nei, det er vondt. Ikke hyl, da. Det er hyl. Ikke så hardt, da. Ja, men hvordan skal det gå med høstmessen nå, da? Høstmessen? Klokken er 13, og vi er ikke på pletten. Sitt beste, legg sorgen på hylla og bruk av mot stil. For her skal vi synge og feste. Se solstråler spiller i unge vakre øyne. Det er toner i løften og død. Nå, er dere ferdige, mine damer? Nei, da må dere være ferdige. Dere skal jo inn i neste nummer. Nei, mannen Kenger, er det noe herk? Nå, herr Aalberg, er det ferdig med nummeret deres? Ja, hos meg er alt klart. Men Hagens nummer kommer før mitt, vet du? Åja, ja, det er sant. Det hadde jeg nok helt glemt, ja. God dag, god dag. God dag, god dag. God dag. Så gikk den i orden med taket. Jeg får lov til å sitte ned. Ja, selvfølgelig. Takk. De glemmer nok tesevin og taket. Nå, hvordan tror du dette kommer til å gå da, Aalberg? Utmettet. Jeg er spent på Hagens nummer. Det går nok bra, skal jeg si. Nå er dere ferdige snart, damer. Ja, venter på meg da. Hagen. Hagen, hvor er Hagen den? Utenfor. Utenfor, hvorfor det? Han venter.
hen da? På Bent og Hitler? Ja! Ikke jeg hørte en sånn matekopp? Men herregud, mann, de ser jo inn i neste nummer. Jeg vet ikke, men hva skal jeg gjøre når assistenten min ikke har kommet, da? Ja, hvor er de henne? Jeg aner ikke. Nei, ja, vi får be Aalberg å ta sitt nummer først, da. Ja, gjør hva du vil for meg. All right. Jeg gjør ferdig til nummer vårt, Hansen. Noen? Ja, Hagens to verdensberømte artister er selvfølgelig ikke kommet. Ja, unnskyld, mine herrer, men kan dere være klar etter mannekeinnummeret? For det er nok så kort. Ja, jeg får gjøre alt klart, da. Bank i bordet, spøtt i taket, syn i kort. Så skynd dem nå, da, Hansen. Ja, det var kjedelig for dem, dette, Hagen. Ja, er ikke de glad for det, da? Jeg tilbudde jo samarbeide med de av. Men det ordner seg nok, skal de se. Vi skulle ta på oss denne jobben. Ja, vi skulle holdt oss til barbersjappa, vi. Nils, er du også blitt lagt av tøtt? Nei da, men vi må ut. Ja. Du, det er et vindu. Den spiker er fast betit, og hun spiker dette her, jo. Ja. Atsch! Du snakker om mystisk hus. Ja, det er ikke til å tro. Nei. Forsiktig, da. Det er mye rart inne her. Både sprengstoff og dynamitt og alt mulig. Tror du det? Tror du det, men jeg vet ikke. Han gir seg ikke, han der oppe. Kanskje vi skulle gå opp igjen? Tror du det? Ja, bare gå opp. Nei, jeg tør ikke. Tør ikke, men jeg er redd for dette her, vel? Men det var deg som sa det var farlig. Farlig? Sa det kunne være farlig, sa jeg. Gå nå, da, så vi kan komme opp. Kan ikke du gå, som ikke er redd? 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 Skulle være redd, da, hvis jeg skulle være redd for dette her? Ja, hvorfor går du ikke, da? Ja, nei, ikke mas sånn, da. Du ser jo det at jeg går. Hva er det for et hus, dette her? Hva er det for noe, da? Veggen. Veggen, du. Det er du som er veggen. Men gå da vel? Ja da, ikke mas han da. Ikke rør meg, skal jeg få lov å klare dette selv. Ha ha ha.
det dere vil? Vi er bare kommet for å hjelpe dem, de. Å, gudskjelov. Ja, det er ikke til å tro, men... Vet du hvor vi er? Jo, vi er hos Hansen. Hansen? Ja. Men hvordan har de kommet hit opp der? Jo, jeg protesterte mot å være med på Aalberg og Hansens juks og bedrageri. Og så anbrakte Aalberg meg her for at ikke jeg skulle ødelegge programmet for ham. Ødelegge de? Som er så søt. Syns det? Å, ja. Ja, det er ikke til å tro, men... La oss. Nils? Ja, og så ga de meg sovemiddel. Dem også? Ja. Du snakker om banditter, da. Ja, det er jo ikke sikkert de er sånne ordentlige banditter. For Aalberg fortalte meg at han hadde gitt en ideen med de dansende dukkene til hagen på lenge siden. Det er ikke sant. Neida. Han har stjålt både ideen og tegningene fra hagen bare for å bli direktør, han. Opplagt. Åh. Nå er høstmessen i full gang. Og vi sitter i buret. Ja, vi må ut. Låst, naturligvis. Låst. Ja, da får vi gå samme veien som vi kom. Nei, det tør jeg ikke. Jo, bare kom. Det er god plass. Nei. Nei, bare prøv. Dette nummeret har Aalberg stjålet fra meg. Nå. Ta det ikke litt for sterkt i nå, Hagen. Aha. Hvordan er det du passer arbeidet ditt, jenter? Det var noe dårlig juks de presterte der, Hansen. Fast deres eget juks, de fall! Kom, Vera. Nei, dere må fortsette. Dere kan ikke stoppe opp slik. Publikum blir utålmodig. Åh, det er veldig. Så skal de kjenne hvor godt det er. Hva? Ditt livs store sjanse. Hva? Ja, du må redde programmet for meg som er gått i stykker. Du må danse. Ja, men hva skal jeg danse da? Ja, Svanens død eller noe annet for sånn. Har du noe klær på deg? Jeg mener med deg. Noe kostymer. Nei, jeg har bare baderakten, eller? Hva? Den? Ja, men den går fint, den går riktig flott, den. Synes du jeg kan bruke den da? Ja, den er du gal, du med sånn figur som du er. Kom da her. Ja, dere kan trygt kle av dere og sminke av dere, mine damer. Det blir ikke fra Hagens nummer. Det er ikke sant. Hvorfor ikke det da? Det er mulig. Jo da, det er så sant. Ja, du kan sette deg her, du, Gina. Her finner du sminke og pudder og speil og alt sånt som du skal ha. Men fortan er du snill. Du vet, vi har liten tid. Så, vekk. Hvor i all verden har dere vært hen? Det var til Thompson. Harald, jeg skal forklare. Jeg har ikke ting til forklaringen nå. Gå på balkongen og sette oss direksjonen. Gutter må kle seg om. Min damer og herrer, jeg ber så mange ganger om unnskyldning for den litt ufrivillige avbrytelse vi hadde i sted. Men, min damer og herrer, jeg har nå den glede å annonsere høstmessens store klu. Den kjente danserinne, Gina... Kan du spare det, danserinne deres? Hva? De kan spare med danseren deres, for mitt nummer er nemlig allerede begynt.
fröken hjälper färre stappar så. Ge mig, vad får du det? En liten lasaron. Att jag fick nå allt, allt var källigt sant. Blir det ju så starkt, ställer du tillsammans. Helt anständig, sällan jag är fatt. Du är allt för mig på jord. Du är allt jag bryr mig om. Hör du till er hjärta till mig kvar. Men så skall vi leka samman. Det är så skönt att ha, och det var på samma måte där till lag. Sällan fast jag skriver, i tiden det var skriv. Ge mig din förord, så ni är du, till lag. Jag står mina pillar samman med din borsen där. Jag ska då till fjärt och gav, så länge jag vill ta. Ha, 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 ha!
er de i veien med deg? Jeg leter etter to banditter. Nei, de er ikke banditter, tvert imot. Hvordan vet du det? De er våre venner. Bare frem, husk. Kom bare frem, elendige banditter. Jeg vil vite hvorfor dere bortførte min forlovede og bandt meg med en klesnor. Men det var fordi vi ikke hadde noe annet å binde dem med. Svar ordentlig! Men det er sant, vi kunne vel ikke vite at Vera var deres patent, forlovede vi? Ja, du skjønner, det hele er en misforståelse. Ja, det er løgn! De ble lagt ut av dem! Slipp bare! Slipp! Hva mener de med å ødelegge programmet mitt? Ja, det er ikke to banditter og sånn. Ja, langt ifra. La oss prøve å ta det med ro. Jeg vil ha en forklaring. Det er ingen annen forklaring enn at vi trodde at Vera var Hagens patent. Er det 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 gjelder? Ja, nettopp. Ja, men derfor behøver ikke de oppføre det som en idiot. Må jeg få presentere? Idioten er min bror. Hva? Nei, det er ikke til å tru. Vel, Borg, din, Borg, herre Hagen, Borg. Ja, denne dagen har vært et marit for meg. Og så kommer denne, ja, din bror altså, ødelegger alt sammen. Harald, ta det med ro. Programmet gikk jo kjempefint. Hva er det? Bernt og Nils var fabelaktig. Hva er det? Alt ordnet seg. Dette var virkelig morsomt, Hagen. Og det siste påfunnet kom jo helt overraskende. Gratulerer. Ja, vi må vel si at jeg har fortjent prisen. Og med hensyn til målferdsinnsats. Hva kan ikke jeg få ta med? Ja, ikke om han skulle ganske først nesten, men det viser seg at han har akkreditkasseret Pedersen uten grunn, og... Nei, unnskyld, der tar de feil. Det var ikke meg som ga Pedersen avskjed efter de opplysninger den forrige revisor ga meg, mens Ålberg tvert imot har forsvart ham. Er det slik, liksom? Ja, da er det hele bedre, for det viser seg nemlig at det ikke er begått noe underslag i det hele tatt. Pedersen er uskyldig, og jeg har tatt ham med meg hit. Nei, dette var det virkelig hyggelig å høre, Pedersen. Og de skal selvfølgelig få full oppreisning. Vi venter på det, Målberg. Blant annet med et glass champagne. Sin takk, men det har jeg da virkelig å rapportere. Eller de gjorde fjaske med nummeret deres. Ja, jeg synes det var ganske pussig. Tusen takk, Abel. Men det gikk deg bedre enn de hadde tenkt. Åh, det kunne vel ikke gått verre enn de gjorde. Men jeg tror de fleste sukker etter en liten forklaring nå. Saken er den at da vi ansatte den nye reklamesjefen Harald Hagen, foreslo Ålberg at vi skulle lave en høstmesse, bygget over en del av Hagens utverkelige idé. I midlertid gikk Hagen fra idé til idé, uten å samle seg om noen bestemt. Og så foreslo jeg, nærmest som spøk, at Ålberg skulle opptre som Hagens konkurrent, stjele tegningene til en av hans gamle idéer, engasjere trollmann Hansen, flørte med frøken Borg, og kort sagt oppføre seg meget mystisk. Og ut av dette uskyldige lille påfunnet ble det altså da omsider en ganske underholdende liten høstmesse, synes jeg da. For det er nydelige greier. Lar han meg opp i alt dette tøve. Og så lar han meg sitte her til skam og latter for alt folket med denne pilledukken. Ja, men Ålberg sa jo selv at det bare var spøk og moro, jo. Forresten, det kunne du ha hørt på meg. For deg? Du som gikk med på spøken i fullt alvor? Jenta var jo hysterik, jo, gutta var greiene. Hun holdt jo på øyelegge hele moroen for Ålberg, jo. Herre Amalie, du har vel ikke gått hen og forelsket deg, hva? Nei, jeg skal ikke opp på hansen. Det er sånt det. Jo, jeg har rett så tok jeg å kaste deg på sjøen. Men du skal i hvert fall forsvinne i havet ditt elendige troll. Men Hansen da! Hansen da! Det har vi jo Hansen. Har du sett sånn lakket ut? Stik ned i hyteren opp, enkla champagne. Ja, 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 ja. Det er det samme her til meg, som det ser som deg.